Ja, jeg våkna for en halvtime siden, cirka. Men jeg tar faktisk utnyttet av at jeg for en gang skyld sover bra. Så jeg bare sover og sover og sover, fordi i starten av desember så sover jeg bare sånn 4-5 timer om natta og sånn, og det er jo ingenting. Så i natt så sover jeg faktisk jævlig mye. Jeg sovna ganske sent da. Jeg sovna først 4, og så våkna jeg 10. Og det var digg. Og så sovna jeg 10:30, og så våkna jeg ja, rundt 4. Men her så ser dere her også, jeg har ikke sovet en så bra natt i natt da. Det var sikkert derfor jeg sovna så jævlig når jeg våkna 10. Fordi frem til 10 så har jeg ikke sovet så godt. Og selv om det står at jeg har sovet fra 4 til 10, som vil si liksom 6 timer, så er jeg fremdeles bare 58% søvn fordi at jeg har ikke sovet så godt. Så yes, i dag så nå så tenkte jeg at jeg skulle rydde rommet mitt, og så skal jeg til en kompis og spise middag, og så skal jeg møte Ole litt senere. Så det er det som skjer i dag. Ikke noe lyst til å rydde, men jeg må gjøre det. Så du tror du var rett? Bring it on, prove me wrong. Go put up a fight. Sånn, da har jeg fått tatt meg en dash. En liten dash med dusj. Nå så skal jeg bare... Oi, jeg må forsiktig ikke klippe opp. Se her. Dere husker jo de sokkene her som jeg har hatt, ikke sant? Som jeg har kjøpt på Monkey og sånn. Og så var jeg jo på Monkey når jeg kjøpte den der store sauejakka. Så var jo jeg der med Ole. Og så sa jeg sånn, og så holdt jeg den her, så bare, skal jeg gidde kjøpe sokker? Nei, 100 kroner for sokker, gidder ikke det nå. Og han bare, ja, men jeg har ikke kjøpt gave til deg. Du kan få det av meg i bursdaggave. Jeg bare, score! Jeg gidder ikke fikse Trine. Så nå så skal jeg bare slenge på meg litt perfume, og så stikker vi. For jeg gleder meg, ass. Fordi, jeg vet ikke om jeg sa navnet hans i sted, men jeg skal til Thomas, han har det hilst på mange ganger før. Han er så sykt flink til å lage mat. Så det er sånn, det var han jeg var på Thanksgiving-middag hos og sånn. Når han spør meg om jeg har lyst til å ha ham å spise, ja takk, fordi han lager den beste maten ever. Og det var mange som lurte på om det var Ariana Grande-parfumen, og det er det. Jeg elsker den parfymen. Mm. Så da bare slenger jeg på meg klær, og så går vi. Hello. Hello. Kom, Nils. Hallo. Hva har du laget her? Det her er sånn brød. Skal jeg gå gjennom menyen? Ja, gjør det. Her er Biff Wellington. Fra i går. Biff Wellington, ok. Mm. Så det er sånn biff i butterdeig, med litt sånn løk og sånn. Og så er det stekte poteter, og så er det focaccia, og så er det litt banesaus på litt ekstra kjøttbiter. Skal du feite meg opp, og så skal du selge meg til et eller annet land, så de kan få mye penger for kjøttet jeg har? Er det det du... Så jævlig digg ut, da! Skål. Liten dyrere. Bra jeg tok med ordentlig cola, ikke det drikket der. Hva er dette? Det er... ostekake, basically. Og så tar du bær her. Mm. Hvordan visste du at ostekake er min favorittkake? I know you! You know me! Den der smuldre greia er det beste, da. Ja. Mamma mia! Jeg drar fra Thomas nå. Skal jeg kjøpe med noe til deg? Ok, da kommer jeg snart. Greit, ha det. Åh, jeg fikk så dårlig samvittighet, fordi den maten var så jævlig god. Men jeg var jo nesten ikke noe sulten. Fader, fordi greia var det at poenget, så, egentlig så skulle jeg være hos Thomas 7-8. Så når klokka var sånn 5, så spiste jo jeg 2 polarbrød. Og så... ja, så dro jeg og kom til han 6:30, cirka. Ja, så endte det opp med at jeg kom til han 7:15. Så da var det jo bare liksom 1,5 time siden jeg hadde spist. Så da var jeg nesten ikke sulten. Men fy faen, hvor godt det var. Nå skal jeg til Ole Johannes sin tur. Han har så sinnssykt mye å gjøre for tiden, så vi må passe på å kunne omgås litt når vi kan. Åh, fy faen, det er kaldt, jeg må legge fra kamera. Nå så er jeg rett utenfor Ole, og jeg kjenner at jeg har litt... det er grann lyst til å skremme han. Skal vi se om vi får det til. Men faen, det er jo ikke noe snø her som jeg kunne kaste på vinduet hans. Jeg
Kanskje jeg finner en kongle eller noe. Fy faen, vet du hva? Det er så ekstremt koselig i denne bloggen her. Se her da. Jesus Christ, jeg må betale mye strøm. Ok, jeg må lete etter en kongle. Åh, det er ikke kongler ute nå, vet du. Fy faen, det er kaldt. Ok, jeg kan ta en pinne. Ser dere den? Nei, dere ser den ikke. Og så kan jeg lage sånne smålyter. Sånn at han bare, hæ, hva var det for noe? Fy faen, jeg er en slem venn. Ok, men jeg må liksom gjemme meg på et vis da. Ok, så kan jeg ikke bråke. Først må jeg se om jeg ser han. Fader. De hadde besøk, da tør jeg ikke gjøre det. Han går inn. Hallo? Du trodde det var en hva? Jeg har bestilt kaker fra Oles... Det står på der, takk for støtten. Grizzly Team. Kan ikke du fortelle hva du driver med? Jeg spiller rumpeldunk, ja. Harry Potter-sporten. Ja. Jeg springer rundt på sopelimer og hiver baller. Det er en blanding av stikkball og håndball. Og jeg var jo med på det i starten, men så fikk jeg vite at jeg var nødt til å kjøpe drakt og bli med på kamper, og da ville jeg ikke være med likevel. Du måtte jo ikke ha gjort det. Neida. Men hallo, det er kaken mest populær, så vi tar tid til å reklamere for det. Hvorfor er den åpen? Nei, jeg har ikke åpnet den, det er bare den som dett litt ut. Jeg solgte min egen boks. Punchruller. Ja, det var ikke så mye opp i den da. Er det marsipanen din? Ja. For emballasjelureri. Den er ikke full engang. Nei. Har du spist mye, eller vi da? Ja. Det er du som har spist det. Ja, det var ikke så masse opp i det heller. Ja, ja. Ja, ja, men det går fint. Fan, da skulle jeg ta to av hver da. Det er kanskje bra, jeg kunne gått av så mye søtsaker uansett. Ja. Nå så tenkte jeg faktisk at jeg skulle smake på de her kakene før jeg legger meg, fordi jeg er faktisk ganske trøtt med tanke på at jeg ikke har gjort en dritt i dag, og jeg har sovet ganske mye. Dette er sånne kaker som jeg elsker. Åh, det lukter sånn kaffe og sjokolade og noe slags. Ja, ja. Å, fy faen. Dette er det beste jeg har smakt. Ja, takk. Og så smaker jeg på de her. Jeg er veldig glad i marsipan, men jeg synes de her lukta litt rart. Eller jeg vet jo hva slags lukt det er, men faen, jeg likte det ikke. Jeg spør om Camilla vil ha de. Jeg spør om Camilla vil ha de. For jeg er snill roomie. Ja, jeg vil ha den lille sprengen. Du må se hva det er. Og så smaker du på det. Det er punchboller, punchsmak. Hvorfor? Fordi jeg likte det ikke. Hvis du liker de, så kan du få de. Det er bare hvis du liker de. Det var ikke sånn jeg trodde det var. Skummelt. Ja. Likte du det ikke? Ja. Gjorde du? Er du helt sikker? Da kan du få det hjemme. Jeg solgte Sandra for å få tur til Frankrike. Gjorde du? Du kan få det hvis du vil ha det, og så kan du spise det når du kjelper det. Ja. Tusen takk! God jul! God jul! God natt! Score. Da ble jeg kvittig. Slapp å kaste det. Åh, jeg er litt usikker på hva jeg skal gjøre. Har jeg sett jul i svingen i dag? Ja, det her, faen. Åh, jeg har fått så sykt illa på julesvingen. At jeg nesten har lyst til å se alt på nytt. Det er så jævlig dritt, fordi jeg kjenner så hige etter å lage vanlige videoer, og jeg bare gleder meg til 2018 starter. Fordi jeg har som et mål, fordi jeg har vært veldig, hva skal jeg si det, jeg føler meg, ikke det at jeg har vært en dårlig YouTuber, men jeg har alltid hatt som motto. Nei, akkurat det som motto. Men jeg er veldig sånn, du vet, sånn der quality. Hva faen er det du sier det da? Ja, at jeg ikke på en måte bryr meg så mye om redigering. Jeg bryr meg mer om budskap i det jeg sier. Og det er ikke det at jeg skal slutte med det. Men jeg tenker at jeg skal bli mye, mye mer flinkere til å holde på det gamle contentet som jeg hadde før. At jeg var vågal, jeg gjorde mye teit, jeg sa mye teit.
Og at jeg bare, jeg har lyst til å starte nå, men jeg bare venter på det jævlig objektivet mitt. For jeg har jo mikk på plass. Kvalitet før kvantitet er jo det folk sier. Det var det jeg skulle frem til. Men jeg er litt mer kvantitet før kvalitet. Men det er det som har fått meg så langt, at jeg, men jeg vet at jeg vil være 100% fornøyd med det jeg legger ut. Skjønner dere? Jeg tror jeg er nødt til å skrive meg ned noen mål for 2018 og hvordan jeg vil bygge opp kanalen min. Jeg har lyst til å starte et merch, som vil si at jeg vil kjøpe opp noen hoodies og ha det her logoen som jeg har på YouTube, og ha den på genseren, og selge det. Det har jeg lyst til. Og så vil jeg jo liksom få bedre kvalitet og lyd og sånn, og det får jeg jo når jeg bare får det jævla objektivet. Jeg skal ringe de i morgen. Jævla Japan-foto. Og så har jeg lyst til å samarbeide litt mer med Nordic angående sånn. Dere vet det her programmet Line Dater Norge. Jeg har litt lyst til å ha noe samme greie, bare altså kalle det for noe sånn her Nelly Tinder Dater. At jeg lager meg en Tinder-profil hvor jeg skriver, hei, jeg driver en YouTube-kanal, vil du være med på en date, og at det blir filmet og lagt ut på YouTube. Så er det Nelly store jakt etter kjærligheten. Nei, jeg vet ikke. Jeg er jo ikke klar for noe kjæreste, liksom, men eller, jeg vet ikke. Men det hadde vært syke, da. Men da bare er jeg så modig. Jeg har vært på 2 Tinder-dater hele mitt liv, og holdt på å dæve hver gang jeg skulle møte opp. Men man føler jo at man lever litt, da. Det er litt dygg. Yes, men jeg tenker at jeg skal legge meg. Eller snart, hvertfall. Men før det, så vil jeg bare ha en svare på dagens spørsmål, skal vi se. Det er veldig mange som spør hvor den jakka her er fra, og den er fra Monkey. Etter jeg forklarte det her med at jeg har fosterforeldre, fordi jeg har jo fått en del nye abonnenter siden sist jeg snakket om det, så er det veldig mange som har spurt om hvorfor jeg har flyttet i fosterhjem. Og jeg kan godt lage en video på når jeg flyttet fra mamma, og hvordan det var i de 2 fosterhjemmene, hvis dere ønsker det. Kort fortalt, så kunne ikke mamma passe på meg av enkelte årsaker, så da flyttet jeg inn i et fosterhjem på grunn av det, og så fungerte ikke det første fosterhjemmet, og da flyttet jeg da til Ingunn og Torolov cirka et år senere. Men hvis dere vil, gjerne skriv i kommentarfeltene om dere vil at jeg skal lage en egen video på en måte flytteprosessen og hvordan det var å bo i fosterhjem, for jeg vet at det er veldig mange der ute som ser på meg som også har bodd i fosterhjem, eller bor i fosterhjem, eller skal flytte i fosterhjem. Så synes jeg at det kan være veldig skummelt. Så jeg kan godt lage en video, skriv det i kommentarfeltet. Nå går kameraet tom for strøm, så nå skal jeg koste meg med disse bollene her, og så skal jeg se på andre episoden av Innenfor. Yes, vi ses igjen i morgen, dere. Beklager for at det har vært noen hull i denne vlogmessen, men jeg skal bli flinkere nå. Nå skjer det litt mer ting fremover. Jeg skal fikse på meg, og det blir så... jeg gleder meg. Vi ses igjen i morgen. Love you guys. Dere kan også komme med forslag til videoer dere vil jeg skal lage. Snakkes i morgen. Ha det!